Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Dette er en samlet innkjøpsvideo fra når vi var i Sarpsborg sammen med mamma, og når vi var på tropenatt på Mosporten. Ja, tropenatt på Mosporten. Og litt sånn småting som vi har kjøpt sånn innimellom. Så vi bare begynner. Yes! Når vi var på tropenatt på Mosporten, så var det med. Noe som var veldig koselig. Og han kjøpte en liten present til meg. Han kjøpte et steketermometer med batterier. Fordi at jeg har to steketermometer som er helt ja. Så han syntes jeg skulle ha et som var bedre, så da kjøpte han det til meg i present, og det var jo veldig hyggelig. På Jernia. På Jernia. Så var jeg på tilbud på Hennes & Mauritz, og der kjøpte jeg meg en olabukse. Det er en super skinny high waist, og den kostet 100 kroner. Og var en utrolig fin farge, jeg synes den var skikkelig kul. Og så kjøpte jeg meg en t-skjorte som kostet 30 kroner, og den er bare hvit, og så står det Miami. Skal vi se, men jeg klarer å vise den til dere. Miami 62. Så den synes jeg var veldig fin. Neste butikken er Ekstra Leker. Den er på Ryggesenteret selvfølgelig. Så det er hos Moi, som er mannen til Kine. Dette er det Guro som har kjøpt. Men siden Guro har shoppet betydelig mye mer enn meg, så fikk jeg lov til å vise frem det her, sånn at jeg hadde noe å vise frem jeg også. Det er snitt sånn. Det første Guro kjøpte var et spill som hun tenkte vi kunne bruke i en video en gang, som er sånn hot wire, som du skal da ta en sånn, ja, det... Du skal gå, følge den der stangen her uten å være nær, og hvis du være nær så lager jeg en lyd, og da tenkte jeg at da kunne vi gjøre sånn at hvis du var nær da, så måtte du gjøre et eller annet som en straff ja. I en annen video. Hvem vet? Guro og ideene, vet du. Ja. Og så kjøpte hun et puslespill, skal vi se om jeg kan, vent, jeg tror det er opp ned. Et puslespill, dere vet jo hvor mye jeg og Guro og mamma liker å pusle, og det her var jo utrolig fint da, og så er det 1000 biter, så det slipper vi kanskje å bruke liksom halv døgn på. På Kubus, på tropenatta, så kjøpte jeg meg en bukse, dette er en bukse som jeg har sett på så mange ganger, men jeg har aldri prøvd den. Og aldri kjøpt den, men jeg har hatt lyst på den kjempelenge. Og så hadde Kubus 40% på alle klær. Og den her kostet vanligvis 249. Men det er en tights-lignende bukse, bare at han har... Det er litt sånn der... Det er litt sømmer og sånt på den, pluss at han har disse glidelåsene øverst her, som liksom skal være lommer da. Det er vel ikke det. Tydelig jeg ser på. Altså, du kunne sikkert få plass til en tyggegummi oppi her, men altså... Nei, så da kjøpte jeg meg den endelig, og den satt veldig fint på, og var litt sånn at han holdt ting på plass. Ja. Og det liker vi. Jeg var på Ark Bokhandel. Nå er sommeren her, og da begynner jeg å lese masse. Jeg har jo allerede kjøpt meg noen bøker på Bokkilden, men jeg fant enda flere bøker på Ark. Der var det sånn 3 for 2 på engelske pocketbøker, hvis du var sånn Ark-venner-ting, og det er jeg selvfølgelig, for det er jo... bokhandel tross alt. Den første boka var det Guro som fant. For å være helt ærlig så vet vi ikke om det her er første boka eller andre boka, men det skal vi finne ut av, så får vi se om vi finner resten. Men det her er Truth Witch av Susan Dennard. This book will delight you, sier Robin Hobb. Så da hører vi på han. Så var det en av Rowan Coleman, The Sunday Times bestseller. We are all made of stars, som ser sånn ut. Det virker som en litt sånn der grinebok, for å være helt ærlig. Men det gjør ikke noe. Nei. Siste boka er den jeg er mest spent på, og den jeg allerede har begynt å lese. Det er The Rosie Effect av Grammy Simpson. Jeg vet ikke hvordan han sier navnet sitt, men det her er bok nummer 2 om Don og Rosie, som da The Rosie Project handler om. Dere husker at jeg leste The Rosie Project, helt sikkert, for jeg holdt jo egentlig ikke kjeft om den, men jeg visste ikke at det var en bok 2, helt jeg så den her tilfeldigvis på ark, og jeg bare, ok, ja takk, og jeg har allerede som sagt begynt å lese den, fordi at, må jo det, og den virker like herlig som første boka, så jeg gleder meg til å fortsette. På Lindex så kjøpte jeg meg en genser. Det er bare en sånn svart, enkel, litt sånn flowy. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Men løs sittende. Ja, den kostet... Jeg tror jeg betalte 45 kroner, for det var 70% på den, og vanligvis så kostet den 149. Så 45 kroner betalte jeg for den, og det synes jeg jo ikke er så galt.
Så var vi innom veskebutikken. Morris. Jeg har gått fra å ikke kjøpt meg en ny veske på kjempelenge til å få helt illa på å kjøpe meg vesker igjen. Jeg har oppdaget en ny designer, er det det vi skal kalle den? Ho? Ja. Den. Som de selger på Morris, og jeg har bare falt pladask for veskene. Jeg har, husker ikke om jeg har vist frem den store jeg kjøpte meg, men jeg kan gjøre det i en vlogg. Eller om vi skal ta en oppdatert hva vi har i veska, video eller hva dere vil, legg igjen en kommentar. Men jeg, hverdagsveska mi jeg nå bruker er fra samme designeren, det er Don Donna. Jeg har kjøpt meg en veske til, det her er en sånn liten, kanskje litt sånn fest veske. Jeg kommer til å bruke den til hverdag også, jeg skal ha med den her på ferie blant annet, for det er sånn... Stroppen kan gjøres veldig lang, så den kan gå sånn på tvers av kroppen, og det synes jeg er veldig greit. Men jeg bare digget designet på den, jeg digget det der mønstret på foran her. Og så er det et rom i flappen, som jeg kaller det. Og så har du da et stort rom her, og så har du også mobilrommet bak her, som jeg kaller det. For det er der jeg alltid har mobilen, for da er den lett tilgjengelig. Jeg var på Fretex sammen med Kine på mandag. Forrige mandag. Og da kjøpte jeg meg litt bøker. Jeg fikk den her, det er mat på meksikansk. Alltid greit, jeg er veldig glad i meksikansk. Det er sånn old El Paso-bok. Og det er da, den kostet 19 kroner, tenkte jeg, ok. Så kjøpte jeg meg The Girl Next Door av Elizabeth Noble, den kostet 29. Guru liker også å lese om sommeren. Ja. Så kjøpte jeg meg The Monday Night Cooking School, som kostet 19. Så kjøpte jeg Who's That Girl av Alexandra Potter, og den kostet 29. Jeg har ikke sett de bøkene her enda. Og Marianne Keys Anybody Out There til 29. Jeg lurer på om kanskje Pia har den her fra før. Kan det stemme? Det tror jeg ikke. Men, i hvert fall... Jeg gleder meg masse til å lese om her. Hvis dere har lyst til å se sånne bokanmeldelser på noen av de bøkene her, så si ifra, for vi har begynt å tenke på om vi skal begynne med det. I hvert fall innimellom. Ja. Vi blir ikke noe Kines bokverden. Nei, det blir vi ikke. Men sånn innimellom, hvis vi leser en bra bok, så kan vi gjerne fortelle dere om det. Ja. I Sarpsborg på Vita så kjøpte vi kanskje det dyreste vi har kjøpt for veldig lenge. Ja, månedens investering, yes. Kan man kalle det. Det er den her. Det er Hvit Infini Silk Pro, som er en sånn hårfjerningsmetode. Ja. Eller Permanent Hair Reduction, står det her. Og det er da en sånn, jeg vil ikke kalle det laser, for det er det ikke. Men det er en sånn lysbehandling da, av ja, hår og sånt. Som skal hjelpe til å fjerne da hår permanent, eller i hvert fall redusere hår permanent. Det her er noe jeg og Guro er veldig opptatt av, og er veldig villig til å investere litt penger i å prøve. Vi var heldige og fant den på 50% av, så den kostet 1500. Så vi følte på en måte at ja, det er mye penger, men altså, selvfølgelig vi vet ikke om den funker. Vi kommer helt klart til å lage videoer om den her, og når vi tester og ordner og styrer, og gi dere tilbakemeldinger og fortelle hva vi syns. Men vi var faktisk villige til å investere litt penger og prøve. Så vi er veldig spent på den her. Ja. Siste pose min er fra Lindex. Jeg kjøpte meg en BH, men det er jo ikke så spennende å se på, så det trenger vi jo ikke vise frem. Og så kjøpte jeg meg en genser, og den kostet 99,50. Og den, oi, den var fin. Er en sånn, og så går den litt sånn ut i sånn lite skjørt nederst der. Og jeg synes den var kjempesøt, og jeg har blitt veldig glad i striper. Jeg føler meg litt sånn matrosaktig, men altså det gjør ikke noe. Men jeg har blitt veldig glad i striper, så derfor synes jeg den her var kjempesøt. Så da kjøpte jeg den. Det var det vi har kjøpt nå i det siste, når vi har vært på shopping med mamma, og vi har vært på Tropenatt med Mossporten, og litt sånn små ting innimellom. Yep. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!